Det er en stor glede for meg å kunne få lov til å ønske deg velkommen til en ny sending her på kanalen på YouTube. I dag så er jeg i vakre marinebyen Horten, og jeg skal se på en dramatisk historie fra 2. verdenskrig. Det handler om 10 kilo dynamitt, en stor tysk jager og en 19 år gammel gutt som gikk til kamp mot den tyske krigsmakten. Under 2. verdenskrig ble det bygget 2 store jagere her ved verftet i Horten. På sensommeren 1944 begynte det å gå rykter om at den ene jageren snart var ferdig og skulle slepes til Tyskland for å ferdigstilles der. En av de som hørte disse ryktene, det var Ragnvald Teien. Han tok opp det med sin lagfører i Milorg, Børre Høver, og de bestemte seg for å gjøre noe med dette her. Dette ble starten på en gigantisk sabotasjeaksjon utført her i Horten i september 1944. Denne historien her startet for min egen del med at jeg så noen bilder i et tysk album. På bildene så ser man altså en stor jager som blir sjøsatt. Man ser masse virksomhet ned på Karl Johansvern, og jeg ble litt nysgjerrig på hele historien og begynte å grave litt i den. Fotoalbumet inneholder mange private bilder fra Horten under 2. verdenskrig. Byen ble angrepet av den tyske krigsmakten den 9. april 1940, og mineleggeren Olav Tryggvason senket et mindre tyskt fartøy. De døde tyskerne, de ble begravet på Horten kirkegård i april 1940. Arbeiderne ved marinens hovedverft i Horten nektet i starten å jobbe for tyskerne. Men etter at tyskerne truet med å sette inn tysk arbeidskraft, gjenopptok de arbeidet. Og den 1. juli 1940 arbeidet det totalt 1359 mann for tyskerne i Horten. Da tyskerne okkuperte Norge, var 2 nye jagere som ennå ikke var døpt under bygging på marinens hovedverft i Horten. Prosjektet ble overtatt av tyskerne, og arbeidet om å gjøre båtene ferdig, bygg nummer 129 og bygg nummer 130, tok sin tid. De 2 store jagerne ble begge sjøsatt under 2. verdenskrig. Den første jageren ble sjøsatt den 29. mai 1941, og den andre jageren ble sjøsatt den 30. juni 1943. Og det er denne sjøsetningen som vi ser på bildene. I dag så skal jeg gå i Ragnvald Teien sine spor. Jeg skal ta turen ned til Karl Johansvern, og jeg skal se akkurat der hvor hele dramatikken skjedde. Planen om å sabotere skipet ble godkjent av Milorg-ledelsen, og den 26. september skulle unggutten gå ombord på jobb med 10 kilo sprengstoff i tillegg til matpakka. Det var en dristig jobb, for han måtte passere de tyske vaktene først ved kanalbrua, deretter ved verftsporten og til slutt ved landgangen ved fartøyet. Han hadde liten erfaring med båter og enda mindre erfaring med sprengstoff. Han hadde nylig avsluttet gymnaset og var som læregutt å regne. Som jeg sa innledningsvis, så handler denne historien her om Ragnvald Teien. Han søkte hit til Krigsmarineverftet i Horten i 1944 for å slippe unna arbeidstjenesten. Han begynte her like etter at han hadde avsluttet gymnaset. Og det var hit hvor jeg står akkurat nå, ved broa, altså inn til Karl Johansvern, hvor han kom den 26. september 1944. I veska si så hadde han 10 kilo dynamitt og en matpakke. Akkurat her hvor jeg er nå, så altså gikk han forbi en bom som sto her, og han måtte gå forbi en tysk vakt som sto her. Og jeg bare kjenner den der følelsen som han må ha hatt, den må ha vært helt grusom. Altså han må ha vært forberedt på å dø, på å offre livet sitt, for altså kunne utføre denne sabotasjeaksjonen. Man kan jo lure på hvorfor unge mennesker er villige til å offre altså både liv og fremtid for å utføre en sabotasjeaksjon. Men det er jo noe som man ser igjen, ikke bare med Ragnvald Teien, men med veldig mange av motstandsfolka under 2. verdenskrig var jo villige til å dø for saken sin.
en artikkel om saken, sier Ragnvald Teien. Jeg sa takk og farvel til alle inni meg da jeg dro på jobben denne morgenen. Var forberedt på både fangenskap, tortur og at jeg til slutt ville bli skutt. I dag er det rart å tenke på at jeg som 19-åring innstilte meg på at jeg var ferdig med livet. Men det gikk bra, og jeg tør ikke si at det var min fortjeneste. Det er jo sånn at håret reiser seg, vet du, på ryggen min. Når jeg sitter her og leser altså fra Borre Historielag sin bok, Borre Minne, om denne hendelsen her. Det neste store hindret som Ragnvald møtte, det var akkurat her, ved verftsporten i Horten. Dette var et strengt bevoktet område, og her sto det flere tyske vakter og kontrollerte de som gikk ut og inn på verftet. I det tyske fotoalbumet så er det også flere bilder som er tatt her, hvor man ser altså de tyske soldatene som står her med gevær og passer på de som går ut og inn den porten. Når Ragnvald kommer hit, så holder alt på å gå fryktelig galt. Han skal gjennom den døra der. Men når han går inn porten, så åpner veska seg. All dynamitten som ligger i veska blir nå synlig. Men heldigvis så er det ingen av de tyske vaktene som står ved porten som legger merke til hva som er inne i veska. Han går rett gjennom porten og skynder seg opp i garderoben. Når han kommer opp i garderoben, så puster han letta ut. Nå er det kun ett stort hinder som står igjen, og det er nemlig det å få all dynamitten opp i selve skipet. Da er jeg ved brygga til Horten Verft. I dag så ligger selveste Christian Radich her. Et fantastisk flott skip. Det ligger også flere andre skip bortover her. Men det var altså et eller annet sted i nærheten her hvor jageren bygge nummer 129 på Horten Verft lå altså i 44. Det var hit et eller annet sted i nærheten her hvor Ragnvald Teien kom. Og nå var det bare ett stort hinder som sto igjen, og det var å gå ombord i skipet forbi vaktmannen som sto ved skipet. Den tyske vaktmannen ved landgangen til jageren kunne bli en utfordring. Ikke minst fordi vesken var så stor i forhold til matpakka som hun skulle ta ombord. Men Teien tok veska under armen og gikk over landgangen. Det skjedde ingenting. Selv fortalte Teien at han ventet å høre halt, men ingen beskjed om å stoppe kom. En annen motstandsmann som var med på dette var Henry Hansen. Han hadde på forhånd satt en verktøykasse ombord i skipet. Denne verktøykassa var laget kun for dette ene formålet. Ragnvald Teien fyller verktøykassa med dynamitt, setter på en 12 timers tidsblyant, og så er det Henry Hansen som tar hele denne verktøykassa med dynamitten og setter inn i maskinrommet. Eksplosjonen laget et stort hull i bunnen av jageren. Den rullet over på siden og sank. Det ble gjort et forsøk på å heve båten, men marineverftet ble bombet i februar 45, og skipet fikk ytterligere skader og kom aldri til Tyskland. Teien fortalte senere at han aldri hadde drømt om at skadene skulle bli så omfattende. For mange av de som jobbet og hadde holdt på med skip i mange år, var det en stor lettelse at det aldri kom til Tyskland. Dette var jo bare en ufattelig stor bragd som var utført altså av en 19 år gammel gutt med hjelp av Henry Hansen. Planen var at eksplosjonen skulle utløses på natta, men på grunn av at det var kaldt så ble den først utløst 6:15 på morgenen. Hadde denne eksplosjonen skjedd en time senere, så ville dette fått store konsekvenser for alle de norske og tyske arbeiderne som var ombord i skipet. Denne ene aksjonen her gjorde at dette skipet her aldri kom i tysk tjeneste, noe som var til stor lettelse for veldig mange av de arbeiderne som hadde jobbet på skipet under krigen. Etter krigen ble Ragnvald Teien hedret av England. Han fikk kongens fortjenestemedalje i England. Det skulle drøye mange, mange år før han fikk en medalje her i Norge. Dette er egentlig litt dumt. Her må vi ta oss sammen. De som gjør en innsats for landet, de må hedres. Hvis du liker at denne historien her har blitt fortalt, husk å trykke på liker-knappen med en gang. Om ikke annet, husk i hvert fall å trykke på abonner-knappen, sånn at du kan følge med neste gang jeg legger opp en ny film her på kanalen. Da sier vi takk for i dag, dere. Vi ses rundt neste sving.